og Jesu navnet. Du som tryggvandi, du tistur? Du tistur etter Herren? Det er godt år her til Jesaja 41. Jesaja 41 fra 16. Ta i tar ørmo og tørvande søkja vatn, og åndje du armur, fatakur og tørvande, og du søkjer vatn, tistur, hver vatn, og åndje du finner åndje. Og tar tunga svøygur av tosta, svøygur eller bilar av tosta. Herren vil høyra tøyr, god Israels vil ikkje ivigjeva tøyr. Høyra tøyr, det vil si at tøyr bia Herren fylla seg, fylla atja seg. Vil åpna løkjer ui høvumplossun, åpna løkjer, en løkur en å. Ui høvumplossun, det vil si at du må fære opp her, så åpnar han, knappt så åpnas ur hjørnet, som en løkur, som ikke vær her Herren. Herren åpnar han. Herren gjer vatnar som ikke vatner. Vil åpna løkjer ui høvumplossun, og kjeldur og i myen dølunum, en dælur her til ferden lokt, og en kjelda her, så kommer du opp på hjørnet. Det vil si at du kan fære opp her, og her åpner han løkjer og eier, du kan drekke ur. Og kjeldur og i myen dølunum. Og så sier han hva gjør det, jeg vil gjøre øyuna, det vil si reine, eller øyuna, til en hil av vattnet, og ta torra landet til linder av vattnet. En linder, og en kjelda. Ta torra landet av hans hver to gonger. Så kan Herren gjøre til vatten, så at du vil styrstur. Lukka som Samson, tar han barst vid leivena, og han ble så tistur, og Herren åpna i et hål i kjolkan som han barst vid, og her kom vatten, eller var det han var 300 filister, eller 3000, og han drakk vatten ur her. Men også tar han barst vid leivena, det stender han drakk ur ånne. Drakk ur ånne. Du skal leggja merke til alt slukt. Det stender ikke utan grunn. Og hva det? Det at du vil leskavur av Guds anda. Skill du det? Leskavur. Du kan bliva turrur, trøttur, nastan utbrentur, og ordelig, du orskar ikke mer. Herren kan knapt gjøre deg nødja styrkje. Han sa hver du og hattene, eller i dølen, eller i øyemørsene. Ta torra landet til linder av vattnet, så stender vi her. Jeg vil planta i øyene, sedristræje, skittatræje, og myrstotræje, og oljotræje. Jeg vil sette i øyemørkene ealgrantræje, og forutræje, og bukstræje til saman, eller saman. Her skjeitrø, som kvært, drekka vatten, og kvært gjør disse trøyene, de veita imsan avvøkst. De sikva saft til sånn opp på hjørnet, som og jeg som fører Guds lov, Guds ande. Og som tar så fyllast av det trøyene, og veita så avvøkst. Vindruver som du kan veta det vi òsne, eller leska der vi, og få drikk òsne jord, drikk. Men legg mest til det skjei trø. Og hva disse trøyene? Det kyrkjer, møynihøyder. Jeg tog seg frysjadegin, for 2 døgn siden, til at Guds møynihøyder
Guds menighet hun deiligst og tjei. Og det sørste øysten til Ezekiel 39. Om tempellindene. At vattnet rann fra tempelen, eller var det tjejfjörde? Vattnet rann fra tempelen, tjejfjörde det. Og så ut etter, og så om man i Deihavet. Og alt var det, men her så vattnet kom, her livna alt vi. Og fram vi ånne vokset så trø. Hva er det her? Det er akkurat det samme. Fra tempelen til å si fra Guds nær, fra Gud i sjølven, fra her som han bor, renner løyve, og så kommer det ut, alle stedene her som det slipper til, her som det er møttidje, her kommer løyv. Her kommer løyv. Og så vekser disse trøyene. Og trøyene binder oss i hjørna, trøyene gjør til at vattnet fer ikke bare til åndsjes. Nei, ta ned disse trøyene. Trøyene har djupan rådstruktur nere i hjørna. Og trøyene gjør der mæt. Altkins avvøkst, altkins frukt. Det vil si at møgnehøytene, disse tjei møgnehøytene, som vi så her i Jesaja 41, vi får atter over her. Disse tjei trøyene, det var ikke imsan avvøkst. Men det stod i som mål og drekka og få vett ur samme vattnet, som Herren åpner, Herren djevor. Det vil si at trøyene er møgnehøyter, tjei møgnehøyter. Halleluja. Nu fer vi til Johannes 15. Her Jesus tåsar seg som et tre og okkon som grøynar av seg. Det er alt mindre, sagt du. Jeg er vintreie, og feir min er vingarsmæveren. Hverja grøyn og mer som ber ikke avvøkst, teker han bostur, og hverja grøyn som ber avvøkst, henne rønskar han at hun må bæra fram møyre avvøkst. Nå er det til røyner i jøkken året som jeg taler i nættekon. Vær i mer og jeg i tikkon. Og så grøynen ikke kan bæra avvøkst av seg sjølvare, utan hon vil verande i vintregnen, og møyra kunne tid, utan tid vil verande i mer. Vi må være verande i Kristi. Er vintrei tid og grøynanar. Han vil verande i mer, og i hånden, hinn samme ber fram miklan avvøkst, til at utan meg kunne til ikke gjøre. Så det er sambandet til Jesus. Som er det avgjørende. Det er det samme som sambandet til vattnet. Hva sagt du? Sambandet til gjør, sambandet til vattnet. Hvis det ikke er i Jesaja 41. Men det er sambandet til Jesus. Og årsøken er at så kan saften komme ut til den. Så er løyv og i grøynen, og så ber hun avvøkst, så som Jesus tåsar her. Hun ber avvøkst, den grøynen som er verande i hånden. Hun må ber avvøkst, og det gjør hun hvis hun er i hånden. Halleluja. Hikk, jeg vil åpne løkjer i høven plassen, og kjelder i mye dølen. Det vil si her oppe, kommer det nyrfra, kan man sige, og ur delen kommer det opp. Og hvis vi fer atter til signingen av Josefet, og i Genesis 24, fra 22, Josef er en fruktagaur boler, enn ta en fruktagaur boler vi en kjelto, Josef. Hvers grøynar renn iver bolen. Båa mennir hava svorliga harma han, og hava skåti etter honom og heta han. Men hans herra boi var verandi i styrkje, og leggjener av hans herra håndun var gjørde sterskjer, av håndun hins mektiga Guds Jakobs, Guds styrstjan. Leggjener av hans herra håndun, bøynene, armleggjener. Henfra er hiren, Israels støyner, du vet hvor det er. Hiren Israels støyner til Jesus, det er profetisk. Israels støyner. Sutt 4 Petrus brev 2:4, Rom 9:33.
og Johannes 24. Han hyren, han støyneren. En ta av gode fægers tunns som skal hjelpa ter, og vi hinnun allmåttua som skal valsigna te, vi signingun ur himne fyrir åman, signingun ur djupunun som ligger under, signingun brøstana og maulufsins. Hatt signingar til anda fyrst, til salar nast, og til likams nummer 3. Og til hever Jesus vunnet okkun. Han vunnet okkun signing til anda, sal og likam. Signingen ur himne fra åman til andliga signingar nye fra gode. Andlet vatten, andlet regn. Du kan drekken ute. Signingen ur djupen som ligger under til denne sal, til døybjøy der, salen ut der. Hvordan jeg kan si at det er jo til det første anden, og det sørste signingar brøstana og maulufsins, ja, men det brøstana, det til kroppen, og mauluf, det kroppen. Det vil si anden, og så kroppen, så det som midt i middelen her, ja, men hva det? Det salen. Så god signa i Josef til andre sal og likam. Det nekka snedot, har vi nekka møte tog, tål av ikke det. Det var litt omtalt hvis man ikke tål det. Det som bare, slett ikke tål det, at god overhøver skal signa okkur til salar, okkara syk og okkara kjensler og alt det øysene. Det ikke bare andalit, men det fyrst andalit, og fyrst og fremst andalit. Sjålvan det det. Men Herren øysene grøyer okkara, han grøyer okkara svar og okkara sal øysene. Det så ikke av det som 23. Vi leser og 4 Thessalonikerbrev 5:23, og sjálvaste god friarens, halde tykkun heilvegis, og be god at heilu tykkar ante, og sal, og likam, vere varvått avlastande til komme vårs Herre Jesu Krist. Hvis jeg likam, sal og ante, men Guds ord sier ante, sal og likam, det teller omanfra og nygretter. Det er det viktigaste. Hvordan er det her? Er du tistur? Er du svaltist? Er du svaltist? Og God kan bruka ein braur til at bia fyrir der og leggja hendur á det. Og du kan såles leskast. Du blir styrstur av en forbund vi handalegging. Jeg opplevde her nere bare fyrir ein 4 år siden. Jeg var vidtja i ein som nu flottra landen natter ein fra Moldova, som heter Misha. Og hvis jeg sitter her og prater her, og så kjenner jeg av meg, jeg skal bia fyrir noen. Og jeg fer iver bia fyrir noen, og jeg blir inspireret av det. Og jeg føler etter hit i hånden, og jeg bier for noen, og får alt mulig, og bier. Og han sier, det var godt, lenge jeg opplever det her. Og han ble ordentlig kvikk av, og ikke bare oppriven, eller rusa av, kjenslelige, nei, innelige. Sånn at Guds ande kunne tjene hånden, og så videre prester, og videre kongar og prester, hva merker det? Jo, at vi kunne tjene hver en øren og en andligere funksjon, og i Jesu likame. God kan bruka en frelstan til å tjene en øren. Jeg løyde etter omkring her som ikke finner, men samme gjør. Ja, hikk, jo. Salme 8 trus. Salme 8 trus. Nutjo. Tu og god sender eit rujkilet regn.
sendist eit rujelig regn, hver vi to festist tun arv, tøy han var likvavur. Tu og god sendist eit rujelig regn, hver vi to festist tun arv, tøy han var likvavur trøttur, utmøttur, orsmøy. Herre, styrk okkum, så sender han et regn, som kommer omanfra, som symbol om hvert Guds vatten, det Guds ande. Du kanst, hvis du trøttur og utlikvaver, støvut bia god man fytla, jeg gjør det kvønn tann øynasta det, kvønn morgon, til mun skøva jeg plata til herre fyll mig det, styrk mig det, halt meg opp i det. Mun kjelte bæra Jesus. Til det støv at gengjongastan. Til at setter til søyis, kan du sige. Til at bibelarbeid her, og ønsken annar møter det. Vi har en pikkelutla husmann som vi møtes øyne fra mannen, vi er 2 eller 3. Øyne fra vi er 4. Men Herren er sjåken. Og det som vi sier der til at kjeltan Jesus, han bøyntreie, og han høyrer til vi bia og vi tror at vatten ikke finst. Han høyrer. God vil høyre han. Laus ut her i Jesaja 41. Halleluja. Jeg gikk her nå, og sånn kveld jeg gikk her og rutta og vaska vinduene og bor i flater og alt det til, vaska. Og så åpner jeg bøyblene, og så kommer jeg til, og Herren har givet meg et året før, at her tja Jesaja 41. Akkurat dette her. Jeg går ofte kommet atter til det. Dette her, at ja, men det torst, be god, åpne kjeldene. Be han. Og han gjør det. Han gjør det. Da jeg ble endernutjavret i 2003, så det første møtet jeg taler til, det var et husmøte her i Runavik. Jeg taler om sattmalene i Jesu blod, og også profetiska firmynder om Jesu blod i Gamla testamentet. Det var alt om Jesu blod, alle av en jøknen. Og da jeg sette meg nyer i stålen, da var jeg opplevde det i andanen, altså. Følte det. Opplevde det lykka kraftig som om det hendte, at det stod under en bruse. Men vattnet var ikke rundt om meg. Det kom inn, og jeg følte hvordan jeg ble bare fotlare. Og her som det kom, her følte jeg til at det var liv. Jeg var bare under vattnet, eller jeg var under en fosse, altså det var lukket som det. Og jeg kunne ikke stå seg, jeg kunne bare sitte der og tia, og nøyde det her. God fylte meg. Vasket meg rundt et land her. Han gav meg et rujelig regn, og feste om arvsøyn. Kan han gjøre det ved øyn? Kan han gjøre det ved en øyn? Så kan han gjøre det ved øyn. Han kan gjøre det ved 2. Hva er en øyn? Det 2 eller 3 som er savnet i Jesu navn. Sammenkommet hans navn. Her han midt i middeltøyre. Det er ikke en spørning om støtt. Det er en spørning om sannløyga og hjärsta. Hur du har satt hjärsta. Og tro at og søker du. Herren. Halleluja. Det gleder meg ut av fytle meg til å lykke med å ta seg Guds ord. Åpenberingen 8:20. Løndardømmer hinna skjei stjatna, som du såst i høyre håndmøyne, og hinna skjei gilt og ljøsa steka. Hinna skjei stjatnur ønglane tja hinna skjei kyrkjon, og hinna skjei ljøsa stekar, som du såst, hinna skjei kyrkjur. Ja. Men han har i øyne høyre hånd skjei stjøtner. Ja, men det er det. Løgner de hinna skjei stjøtner, som du såst, og hinna skjei ljøsestekka. Hinna skjei stjøtner ønglaner. Tja. Så stjøtner ønglaner tja. Det
annarkort pastoren, etla angelen som iver pastoren, og verger, og ta kan være bæge. Jeg trykker til bæge. Halleluja. Men atter at det her ljøsastekjen. Ljøsastekjen hever øyne stamme opp etter, og så genga trutjer sånne halvbåar opp, så trutjer grønner for ut handavinn, og trutjer handavinn, og så han kjenta mian. Til tjej, og Jesus sier at han stamman, men her en flamme oppi av hånden, oppi av til kjenta. Det vil si her tjej kyrkjer, men Jesus ui kyrkjene. Jeg husker om det ikke er faktisk. Til tjej kyrkjer, og flamman her eldre, og til en årsøk av oljene som flyr i jokk, noe som har i anden, og flamman hon ivrokken her. Og Jesus så mitt ui. Han gonger i mio hinna tjej, jausastekka. Det er stendur, og i oppenberingen i 8. Han gonger mitt i middelen der her. Og i mio. Alt sentrerer om han. Sentrerer om han, halleluja. Takk og lov. Takk og lov, ja. Hette lukka som te, og jeg kan også lese Johannes, så får jeg djevast, for ikke det så lengt. Johannes 4:14, fra 13. Jesus svarer og sier vi henne, og sier vi henne, hver som helst utrekker av hesum vattnet skal tista attur. Men hver som helst utrekker av tøy vattnet som skal gjeva honom skal aldri tista. Men vattnet som skal gjeva honom skal være ui honom en kjelde av vattnet, vettlandi opp inn ui evigvarande liv. Ui honom en kjelde. Du drekker av vattnet, og vattnet kommer inn, og det myndar en kjelde ui ter som vettler opp. Det kommer inn, og så vettler det opp ui ter, en kjelde som vettler opp til evigt liv. Upp inn ui evigvarande liv. Up into eternal life. Up into. Johannes 6. Johannes 6. 6:30. At du sista denen, du stora denen og hatuine, stod Jesus og råpaie, siande, om nekkar med vår tiste, let han koma til mun og drekka. Han og trur av meg, og som skriften hever sagt, ut ur hans herra bukje, skulle fløyma eier av livande vattnet, out of his belly. Ut ur hans herra bukje skulle fløyma eier. Vi løser her om en kjelto, her stendur eier. Det kan økjast, det kan veksa, det kan vukkast. Eier, ikke bare en kjelta. Men her er det eier, nu renner det. Av livande vattnet. Men hetta tala han om andan som tøyr, som tryggva han skulle mottaka, til at halvtje anden var ikkje enn given, av til at Jesus ikkje enn var dørmetter. Nu han dørmetter, og halvtje anden given. Han kommen, han okkara mittlun. Du tistur? Så be Jesus åpna kjelder hver du i dalen eller oppi hatten. Jeg trykker også oppi hatten til at du gonger opp her i bøn, du søker Herren, du frasider ting, du fastar, eller jeg fastar og bier, og så sånn ryser du opp her, lukka som Moses for opp av fjallet, og søker God, og så møter han der. Du i delen til midt i løven, i løvsens trobeløygon, og du kanskje ikke, det blir ikke tilkjøtt der å trekja det, og være avsøys, og så nekka der og faste og bia, men oi tøy, Herre, du stender og flekka ved kjørt fisk, Herre, jeg har bruk for det her. Jeg har bruk for at du nærste ved meg. Jeg har bruk for at du styrker meg. Jeg vet om folk som midt i arbeidene her, som det er steg og bie, jeg har ikke haft det godt, knappelig så merker deg. Og en person fortalte meg det. En hånd leier seg inn av bøyden av rydgen, og det kommer en varme, ikke bare en varme, men liv,
som vi kommer til kjente i kroppen, men som øysene, altså, du vet hvordan du kan være, øysene uten sal og uten anda, du kan være totalt avtappet. Men du kan få en slik nesting fra gode, som fullstendig har ladet deg opp, naturlig. God er god. Han kan det. Han kan det. Og jeg kjente en baptist som gikk av møte i Sjømannshavnen i Reykjavik, han het Steingrimur Esterøy. Han platte alltid vittne om Johannes 3:14, en som Mose hov upp høgormen i eidemørkene. Þannig mun og mannsoneren verda upphaven. Og han fortalte til at han var så sjukur, han var nesten deier. Og han lå sjukur som 3 viker, eller okkur året. Og så fortalte han at han kom atter, han kom fyrir seg, at her som han var lagst nirri, her drømte han til at han mer kom til sunn, og i kvøyden klævun, og rett om noe glass av vattnet, drekk etter her, etter skal styrkja det, og han drakk etter vattnet, og ta kom vendu i, så luvga han stedet oppatur, og når jeg få at det er søyten så kom han ut, fruskur. Og glas av vattnet hverfra, fra lufsens og avvalsignaver. Lufsens og, ja, men det er i himmelen. Ja. Men hva er lufsens og? Det er lufsens vatten. Ja, men er det ikke det vi har å gjøre oss, ne? Lufsens vatten. Hva er lufsens vatten? Det er Guds ande. Ja, men Guds ande har vi møttidje, ja. Du er innsiklaver, du er frelstur, men renner det ut fra der? Er du livande, er du spruttlada? Er glaset fullt, eller er det nesten skralt hømt? Hvordan er våre? Og legg du nekka ut det? Jo, det måste du. Det måste du. Her er jeg fyrir tøvn som jeg har lusta. 2 personer som akkurat her er her. Jeg beder om at du nærster vi kommande, jeg beder om at du legger denne hånd av vi kommande her, jeg beder om at vi kommande ser til fyrir seg vi som andalige eia, at du har døy og bløtt for seg personlige, og at du bor i hans og henne er sinter, og at han eller hon kan personlig bare takka fyrir til å takke med og tog i trygg, og takka vi oppnån hånden, utretten hånden, og i møte ter, møte frelsene, og takka i møte andans avfytling, andans løyvi, andans kraft. Halleluja. Åpna bare hendene og takk, og lat andan fylla det. Halleluja. Jeg beder bare om å fylla av Herre. Jeg beder om å styrkja vi kommande. Lat det streima fra hattene, lat det regna ned ut ut folk. Og et rujtjeligt regn, og beder om å festa og styrkja ut folk, og styrk om arvtøyn av himmelen av. Vi signingen ur erva, og Jesu navnet, og vi signingen ur djupen. Halleluja. Styrk øysene til sal, tåra kjensler, og bind tåra sår, Herre, bind tåra brottno sal, brottno, ja, og grø sår og så videre. Grø tåra brottna hjärsta, tåra brottna hjärsta, og Jesu navnet. Halleluja. Jeg løyde etter sånn her, ta brottna hjärsta, jeg tenker hva det er. Det er en pastor som Jesus halva over til. Så vi må være åpen for det tog som Jesus har gjeva ødlun. Sørst du. Lukas 4 fra 16, og hånden var finnkjen og det var finnkjen hånden, bøg Isaias er profets, og da han hei åpna bøgjena, fann han steg i her til å skriva, Ande herrans er det pjamer.
av til at han salva meg til å prætika gledebåskapen for en fatakko. Til nummer 8, gledebåskapen. Frelsan. For en fatakko. Han har sendt meg å grøva til hjärsta brottene. Grøva til hjärsta brottene. Til som simpelthen bråten knust. Til kommer han og binder og grøyer. Så du vil høyler atter. Men det en pastor her, øysten som øyder å være bråten framfor gode, det at vi ganga sannløykan om tunne fødl og alt det her, og om tunne at du ikke røkker til, at du ikke nå går ut av sjølven. Det tånkant du. Så god er øysten takka og gjerne brottene hjärsta, og han bor og gjerne brottene hjärsta. Men da han kommer her, det blir ikke vi å være brått og som en skøva plata, bære alt, bære poina og poina og poina. Herren grøyer østen svarene og poinene og alt det her. Men du må ikke glemme Herren. Jeg prætika utfrujan for å bund nå, og endurhåntan av sjøen for en blindu, det er først og fremst andalega. Jeg setter i fralset hei som knust, set at liberty them that are bruised. Halleluja. Så Herren signe til, og styrke til, og djeve der a drekka fra himmelen av, og Jesu navnet. Amen.